Hei tid, så det etter her vi en nødgjent parti av Hjertamal. Og vi der Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Hjertamal. Og jeg Fære, jeg spør Paul hva i hånden ligger av hjertet det. Det er at det stender i stått og i Filippra tror jeg. Og det er det sørste øren del av versene. Men borgerskap råkar i himmelen. Her nå vant av et øyne som frelser Herren Jesus Kristus. Og så sier han som skal omskapa vireløse likam okkara. Så det var lukt urta likam i hans her. Etter kraftene som han øyne kan letja alt under seg vi. Det är att det här turtar lika med hans här. Ja. Det är som jag också. Ja, det är spännande. Det är väldigt spännande. Ja, det är visst. Så att han säger här i 4 Korint 15 att håll blå kan inte arva rydgods. Nej, det är så avgjort. Ja. Så detta här som vi är så öliga gå vi, det lika med färande. Og det er venst ikke atter. Nei, det er fer i målten, og det er ikke just tjenestene, og så, som nå det, at det er tempelet til hele andan, som går på i roi, og han på i vet du. Hvis vi løyvån, altså. Det stender altså, ikke tvang i nøkron, altså. Nej, alltså det är gott nog säger Paulus här att kärlek Kristus tvingar mig. Men det är en annan form för tvanka. Ja. Då man inte kan låta vara. Ja, det är något det. Ja. Och jag har alltid haft att men nu sätter jag och läser mig att prata om det. Ska man finna en läkare som ger till att man får hova. Att det är rojen så är det här som han häver bröd. Och inte minst då är nere som 4 kapitel och i Filippra. Akkurat, ja. Han säger här i det första versen och i 4 kapitlet att brödermöjner som är älskade och som är långestett, glädjemöjn och kransormöjn, stande till således faster i Herren och till älskap. Och så säger han vi, är våt jag amen är, och syntik jag amen är, över samsintar i Herren. Jag är bygget till vi, det kan inte läsa samman. Nej. Det var ju tack. Det kan det, ja. Han säger, jag vet ju amenie och som tycker amenie att vara samsyntar i Herren. Ja, jag ber till vi till som är röttom bäst navnet Synsykos. Kom taimon till hjälpar. Ty ter hava strutt samma vimmer i evangelien och somleis Clemens och hinne och hava arpa samma vimmer. Tei kvarja navn standa och i bok Lysens. Og så kommer seg kjent i årene, gledest og i herren. Altid, at du sier, gledest. Milda syndetikkere være ødlo menneskene kunnet, Herren nær. Store ångo fire, nei, let i ødlon, te som tid innskja, komma framfor god i akadlan og bøn vitøk, så skal frie gods, som styr opp alt vidt, varvaita gjørsto og hoksande tikkara og i Kristi Jesus. Og så gjerne brøver alt som satt alt som samlet alt som ratt alt som rent alt som elskulet alt som vel vil tale om, eina og kvarja dikt og eina kvann heier. Hokse om hetta. Det er det. Ja. Jeg kan ikke lete være vi at hokse om hetta. Så at det er sånn ikke vi gjør at det er sånn ikke for fremme, no?
Kunne vi ikke være glede. Under den omstående vi lever nå, va? Og så samband vi har vi Herren, så vet ikke hva skal være glede over og melter. Ja. Men ikke annet var eimer og milder som han. Nettopp. Men det så, akkurat det som løndermalig ut, at vi gjør det versk som han har gjort, så vi ta nødje skapende grunn. Ta nødje mennesker. Ja. Jeg husker om at her, ta og god sier vi Adam, ta han gav noe på om ikke ete av trænene, at han det at du eter av tog, skal du visselig dødja, og til la sjåvande uttøy til at til samfellet til døye mittlen Adam og Herren, men jeg tykker faktisk eisen til at det som god hei atla og opprona vær at mennesker skulle fære og som jeg har nevnt også for et av lysens treie, og her vi så var sloppet, så var ikke nøyet til Jesus at komme som frelser, ja. Men da han sier at han den skal vissla dodja, ta faktisk felte god dom iver manna attena, såleis som hon naturlig Men langt åren til, enn til åren heimere var grundaur, så har han opphoksa frelses atlandena, som til at Jesus tok henta her deian fyrir okkon. Han døy han fullkomlig fyrir okkon, men han reis opp atter, og tog det vidt liva nu, ikke bare rent fysisk som alle andre mennesker, men vidt liva, vi tog liva som han hever givet okkona. Og det lukkan til nødja mennesker, til nødja, ja, kanskje han nevnte et fyrhalt, ja, til nødja manna attena, til nødja slekten. Og til i ljøsna tog eisne han tåsar om han til borgerskapen, og om dette dårlig likhamme. Det har vi akkurat naturlig likhamme, og vi sutja, som pratikeren sier, at under solene, så får mennesker samme ved som alt annet livande, men det som omanfor solene, her som Herren det avet. Det kommer ångantøy at smakka deiene. Og vi sett inn ut til. Vi trykker Jesus. Det helt, ass. Ett att vi leva vi nej hansare och vi kärlek hansare och vi anta hansare här, men att hava en livande vån om ävenleikan eisne, alltså ta tøyen her i färden. Ja. Det är inte större. Det var så spännande att det också om Gustaver. Det var alltså vi var åt vi han. Og han var åt vi oss. Og da jeg så leser, så jeg til at han skriver om en dag her. Om de er nere Kristus, er han ikke skapsninger. Det gamle fær. Og det var noe. Alt dette fra godet som i Kristus. Samtidig også med seg selv. Og gav og kontent oss for henne. Altså det er for å hente at han har hatt han riksdagen borster, og vi er ferdig ut av noe ikke likame, som åt vi han. Ja. Ja. Så det jo en perfekt løsning, altså, som mange kvinner kan gjøre det som skafft, altså. Det alt sammen, og det sånn jeg sover som kommer fram for meg, og hovene med det. Så jeg tror ikke noen utkjøtt, att och försvara halt för att jag minns som bara så är det hållt inte med. Och då blev vi att göra det. Men jag kan inte säga att Gustav av er akkurat, men jag vet att vi är runt och fullt. Jag tänkte på att det som ständer i Kolosserbreven om detta första här. Sier han vet deg at han så
Så jag mäter jag positiv, alltså Paulus, den skrivare. Och han har ju en närgängande och ta det något som inte är här som har ta öra vara. Och han säger här i Kolossbrevet jag pratar det i vers 9, vi tar det till. Jag ska säga igen hörst. Han har hört det att han Einar har sagt honom fra kärlek att torra och i andan. Och det tog han skrivare. Ja. Fra til det vi tar det til. Her har vi tog ikke helt jo på at bia for det. Og bøn om at de skulle fytlas vi kunnskapen og velja hansara. Og i ötlom vursdamme og andaligen vite. Til at liva herren og verdian. Som honom lykar av atlan hatt, og vi kunnskapen og god ber avvøkst. Växa och i allon gav hon värst. Styrkas vi allar styrk. Efter kraftortar hansara. Till allt hål och länk med. Så det vi glädje tacka färgen hon. Som gör det jag kom förfyrja för pars. Och i arva låt henne höjlakra. Och i ljósen. Röj och kom fravallte mörskosens. Flott jag kan in och rujtja ska jag såna syns. Och i honom har vi enderløsingene, fyrirgjøng syndene. Han myndgods sinns oskjøndige, og i frumbarn alt skapnings. Så vi har noe vært det alt skapt, til av i himmelen og til av hjørne, det skjønlige og det av skjønlige. Vi er til å ha seg til herredømme, tykkner, ettervalg, alt skapt vi i honom og til hans herre. Han framman undan ötlån och i honom till allt standande. Han höttlikamsins samkomnar. Han som uppe av i en frombarne av inom dejo. Så skulle till han och i ötlån vara en fyrst. Så i god lycka i att ötlfettlingen skulle till bygg på i honom. Og vi har noen at gjøre alt sånt vi ser. Vi det noe det som har gjør ner, eller det som i himmelen og ner. Da har han gjort fri, vi ble kross hans. Og så det høysene vidt, et la tikkum, høysene tikkum. Ja. Jeg kommer knappt til tankene om han nå, at her han sier at han høver likamsøns. Ja. Og ta og banne kom inn i første målsboka, så sier Herren vi ormen, at du fyrir at du gjør det hetta, så skal du være banna med alt feie, og så sier han her i 15. verset, at jeg ser til futsenskap med te og kvinnerne, med tutt avkom, og hennar avkom, han skal såra høtte av ter. Det vil så si at han teker bare lov og valgt av honom, og vi tog det gjør det, så hadde jeg faktisk givet djævlen og valgte av okkona. Men av Golgata så knuste han høver slanken her, og gjør det han det nødja skapningen som vi da tar oss om, som likamannsar, ødelvis som trykker han, og så han blivet akkurat nødja hødd, altså, begge lov og valgt. Ja. Det helt annet standard, altså. Ja. Det så øyla rykt, det som han skriver. Ja. Og det minner øyla nekva tog som Paulus annars har skrivet av ærene, og at han har forsovet eisen, ja. Ja. Det var så at de her årene fra til David hørte det her, og vet ikke til Peda Bia for tikkene. Det akkurat samme årene som i Efesosbrevet og første kapittel, ja. Ja. Og det her som han sier her, at i hånden har vi enderløsningene, fire djevingssintene. Ja. Det akkurat året at eisen i første kapittel i Efesos. Nettopp. Så dette virkelig noe som ligger Paulus i hjertet. Han vil ha det her frem. Ja, han sier det i enden av første kapittel i Kolossbrevet, vers til nassørst og sørst, at han
kunnkjera vita i vid använda kvart människa. Och lära kvart människa. Vi är alla musdom. För att kunna löja kvart människa fram. Fullkomlig i Kristus. För detta arbetar oss nya och ströjer i krafthansare som väldiga virkar i mer. Ja. Så han är mest att det är alla tøyene inne i sig själv. Alltså. Hvordan Herren strøyes og sammen vi honom i samband med det som skal utrattas. Da. Akkurat, ja. Ja. Det är det ligger. Ja. Og man märker øyla godt at det her vi hadde senast fram om Paulus og omvendingen og så videre, ja. Men man märker øyla godt av Paulus og Jøgne brøvene hvordan gripen han Alla tøyene. Ja, altså det er helt annet. Og Herren, da han levde under lovene, da følte han seg forpliktet han, altså, til en lov som ikke kunne gjøre fullkomne, ja. Men nå er han fyllt av kærleika til Herren, og til det som Herren elskar. Og hva er det Herren elskar? Jo, han elskar mennesker. Og tog brenner han fire tog. Og han faktisk brenner opp, kan man si, ja. Ja. Og det er en øyelig måneder, og jeg brenner opp av Guds kærleika. Ja. Og så er være så herrer som han er ved i åren. Det er et offer. Ja. Ja. Offra sig själva. Ja. Så han kan säga, Jesus ber mig själva han äter nu. Oja mig kan. Bär ju i det och i över till som vi blev med varandra. Så vad ska Jesus göra? Han ojar mig. Och jag ojar han. Ja. Til akkurat det. Men Filippe brev er en øyelig avhavers brev. Det er helt visst. Ja. Så at du nå leste en part av tog her i første kapittel, ja. Ja. Og vi tog seg synder om det åren når vi kommer i luftene. Her som han sier det er troen vanmån at jeg ikke skal være til skammer, men at Kristus som alltid, som nå vi, skal vi øtlund dyrve være dyrmetter og i likamånen, være til nå vi løyve et av deia. Tog sier han at livet er mer Kristus, og deien er vinninger. Men om det at livet og i holden noen gjør meg avvokst av verstemånen, så vet jeg ikke hva jeg skal velge. Men stand i Iva sammen mittelen hesebæge, jeg vil hoa færre hiane og være tja Kristus, så det var mengan bedre. Men å være verand i holden er nejoare for tikkere skuld. Og vi til det vis for hese, så vet jeg at jeg skal liva og være verand tja tikkon øtlån, tikkon til fremme og glede og i trunne. Og det er her at alltså han vet bättre än näkar annar hur så gott det är himmelna. Ja. Tog vi det var korsen Österrin att han var riktigt in i tre himmel. Ja, nej. Och det var bara så underfullt då. Så han vet vad det är. Han vet här, han skriver det här, vad han för att säga på tamman en gång glipp av. Vi inte är färra. Ja. Men han vill vara här. Så han vet att det är bättre för det. Ja. Og det er alltid virkelig øyla store tankja. Og i øren kapitlen her, og i Filippe brevnen, her minner han okken av det her, samme sinnalei ved uttikken, som var i Kristi Jesu, ja. Og han øyla bruker nekva vers og på at her, hvordan tøtninga mykje det er, hvordan vi og Kristi kærleika i og fyrir kvarjen ørona. Og det er verilig sanna Guds tjenestene. Ja, det lyser alla veien i kjøkkenen. Altså. Ja. Det er akkurat som en slav som konkur. Så det skal være avhaltende, ja. Og så følte det sånn jeg annet godt vi som østlig det av vi der så fast i trunne og avhaltende. Så følte det vi at han legger bare møyre træt. Altså. Ja. Det er veldig møyre møyre det gjørst. Ja. Tjenesten, altså.
Helt sikkert da. Og han, i 3 kapitlet her, her sier han om månen i middelen, til gamla og til nødja, men til som var med vinninger her, for Kristus skulle råkna for tap. Ja, sannelig råkna alt for tap, mot tog som så mange mer verst. At kjenne Kristus Jesus herramoen for hver skuld jeg miste alt, og jeg råkna for skatten, og til enda et mildt år brukt mån til opprunnelige år som han har brukt da, for at jeg kan vinne Kristus, og være funnet i hånden, ikke ved rettvisen møyne, henne som er loven men ved rettvisen som ved trygg av Kristus. Rettvisen fra gode, som grunnet av trygg. Og så nevner han nække her, at her sier han, at så skal jeg komme kjenne han, og kraft oppreisner hansara, og samfella løying hansara, vi til at jeg vil gjøre hun og løyker og i deg hansara. Og så heter her verset her, som kanskje nekva har miskjelt, om vi tar kun nått til oppreisna fra hinnom deg. Og her flere som kanskje halda til at han ivast om han nå for å være vi, ta i oppreisna være. Men det slett ikke her han Det her tåser han om sin langsel etter at liva til ære for herren som har vunnet henne. Og man ser at en sammenhengs noen, det neste verset her, han sier, om vi tar nått til oppreisna fra en deg, så sier han sjølver, ikke at jeg har vunnet til langt, etla det fullkommen langt. Så han tek det inn i hetta løyve. Og tåser faktisk om at han tror etter at bliva så fullkommen i løyven her, at det lukt vi oppreisna, altså Kristus oppreisna, og her, altså at livet oppreisna løyve her. Men jeg vet ikke man kan si at det på tamman, jeg følte det også, men til trøst, for okkon sier han, ikke at jeg har vunnet til langt, etla det fullkommen langt, men jeg stevner etter det. Om jeg tar konto vunnet til, vi tar at jeg selv vunnet av Kristi Jesus, ja. Så, ja, det virkelig så størst, at, og det det som han som røyner gjør vujer til okkona. Alla tøyna, ja. Han ser hvordan jeg vil tørva det. Ja. Jeg har alltid eisen man kan si ut fra alle tøy som han skriver at det verilige sanne offre som han eisen nevner her, Rembrandt Halva, det kan bæra og det kan bæra spretta ut fra at du kærleika som god til planta og jokna. Alt annet blir tvang og røyna at fortjena seg negra rettvis, ja. Men kærleik Kristus tvingar okkur som vi nevnte Johannes, ja. Det stemte her på en løyse. Vi jo drømt så. Ja. Øyne deg for ødel, og han døg for ødel, for vi som livet ikke langt skulle livet. Altså som vi vet... For seg selv. Ja, for oss selv. Men så lever vi han, som deg opprest ned for oss. Ja. Og det skjer dårlig ut. Det det livande verset, som jeg så ikke frem til at vi alt skulle være i sammen. Ja. Og det det som er så teit og så særlig i morgenen 4 som er fortjøknet her, så ble det akkurat som jeg var her. Selv om det kan skal være en drøm eller hva det var. At man sa at det var ikke bare år, altså. Det var en vereløy. Akkurat. At han ville, så. Det vet også måtte år til et eller annet. At ikke for en det vereløy, så jeg vet hvor så godt det er. Tråden etter gåva så øyelig fremmelig i skriften. Ja. Det gåva at det tomlige av fullkomna, sier han.
Jeg leser øyne enn Timoteus, da første tøyene, og i min ungdom et annet. Og det gjør det meg avmøtelig godt. Jeg så ikke hos personlige Paulus skriver til Timoteus. Og hvordan gav han meg vi han, altså. Det har det grøyt mot hjertet at lese. Og kanskje skulle det lese lydsenter samband med det som vi nå inne i. Han sier her at han kipar 4 her til 20 år siden, 3 kapittel. Jeg tror anker etter omkjønner embet. Så det har gått verskan råd til. Du skal omkjønner med å være avlastande. Med å øyne kvinno, orvertsen, frahaltande, høveskor, gestabløyer, forefia læronnor. Vil du lese sin til langt ned her? Ja, og 3 verset sier han så, ikke drikke med over, ikke bardia med over, men mildur, ikke klandersamer, ikke peningagjerner. Ja. Han skal standa vel for sin egne hus og hava lojenbøten i ødlom siprøye. Ja. Dora han ikke standa for sin egne hus, hvordan kan han ta veita om samkommegods omkjøn. Akkurat. Og han skal ikke være nødgjør i trønne, for han skal ikke være oppblåster og fattla under dom djevelsens. Han skal eisne av å gå og vittnesbord fra teimen utanfor for han skal ikke være hoaver og fattla i snærre djevelsens. Somla skal samkom tjenarerne hava samlan etbord, ikke være tvoi tungutter, ikke drikkjemenn, ikke gjerner etter ljød og vinninge. Det er varveida landamal troarennar og i reinar samviske. Ja. Ja. Det er øyelig nærgengende. Det er øyelig ideelt. Ja, det er det. Ja. Men det er han så endar her. Så sier han hvor han skriver såleis. Og han er øyelig versen med over, altså. Altså, bare hvordan han skriver at han, akkurat som om at det er Herren som skriver at det er ikke som det lika mer. Ja. Så virker det. Ja. Og jeg vil ha gav samkommet til henne i vers 13. Og vinna seg selv om gav av støv og nekdirvi i trunne av Kristus Jesus. Dette skriver jeg til til oss det var under kjøttet komme til tøyen. Men skulle jeg ikke komme igjen, skal det være her som vita. Og nå kommer det til. Som jeg minnes da jeg leste av første fer. Hvordan jeg en øyre være, øyre bæra seg et, og i huset gods, som samkomma hins livande gods, stovål og grunnvøtler sannløykans, og som øyne og kvarma sanna, største løntarmal godsøttans. Han som var åpenbær av i holten, ratt og kjørre i anta, satter av ånglån, prætgaveren mittelen folkaslå, tryggven i høymenon, tidsen oppe tårt. Alt at det er han. Ja. Og han er det og jokken. Personen, sjálvor, som er i vrøtt. Ja. Og til det som altså gjør det, at det er vann for mer, at det er vann for åkken øtlånda, at det her løyve som er og møvlet til åkken oppnå vi åkker egna strøy og strøve, det er givet åkken som en gava, og til atle gavan skal være så større fyr åkken, at vi vil være gripende av som samme kærleggene. Det passer, ja. Det er bare så ommetelig størst, altså. Ja. Ja. Det er mer vært å sånne, så at det er for brøvden, så får vi først i tematisk brøvd, ja. Ja. Og så bare lukket som ført av seg selv om den veien som har en vilt. Og jeg er helt sikker ut i at jeg maler jeg haft ned at ha
var här i havnen i 14 dagar och bo vi här och arbeta på dagen. Då det var en möt. Och så minns det fylltes vi honom han som jag haft ner. Christian Schalvon. Ja. Och han var så hotig när att det kunde tala och jag var inte några gamla människor som är nu. Nej. Och så var omätliga etjande i åren så inom 4 jag får mig till att också tandvägen att ganska minka malingarna och växa om detta. Akkurat. Tandvägen. Ja, netto, ja. Och jag minns hur det viskar i nöj med. Akkurat det här. Ja. Så jag är själv att anke och staven och köpt för det här till röjer av era brukter här tog jag bruk för det mer. Och så allt det som han sangren handlar om alltså. Det ger till att man blir åt vid bådskapen i sangen och man blir åt vid bådskapen i skriften. Så läs att den skapningen som långt och en verlag i dårdene. Du vet det långt sett vi honom i himmelska hemmen. Så Herren han manglar bara att få en hem. Alltså vi som efter det ja. För att släppas skova inte ner runt och fotla skapningen. Och det är så mycket firmar färgen och så nökter han i det som ändas på sig ner. Och jag har ofta också om att det är sådana exempel som har om på att hur man ska vara som en tryckvand, ja. Och det är underfullt att också. Och bara till att tankarna finnas i ytar till Herren är här i hjärtan. Han kärlek och Guds är uttalt till hjärtan. Vi har det antal som ger något ner. Och han är han som vill ha och kunna vara akkurat så som god ser och ja vara är hemma. Ja. Helt sikkert. Jeg husker eisen om eisen som vi låser her i Filippbrevet, her i første kapitlet. Ja. Her som han sier her i vers 15, at hvis det er eisen nækere som prædikar Kristus av øvund, og hovedet til strøy, men det gjør det av god vilja. Hese gjør det av kærleika, vitande at setter av verja evangeliet. Men hinner prædikar Kristus av trætesjuk, ikke av regnen hoa, men vi tar i hoksan at leggja trångt at træt lantjomunnen. Så sier han, hva så? Kristus vil ta prædikar. Og hvordan vil ta nu for et eite, eller sånn. Og det jeg glæver om. Ja, jeg skal eisne framvis glede meg. Og jeg husker bare om at det viser en person som så øyla klart og tydelig ser og lever og tøy at dette snur seg ikke om min person. Dette er så øyla nek større enn min person. Ja, det er det. Og det jeg har alltid det helt omedelig viktig for jeg alltid å være oppmerksom på at vi limer og altså likame som han høttet ikke, altså Kristus. Ja. Og til det snur seg om. Og det beste som i tilværende å være i harmoni vid det som han har atlokkene. Akkurat. Altså det finnes ikke bedre eller tryggere i heltere enn å være i sånne harmoni noen her. Og det mest ikke til å vise litt og stresse oss selv via planlegge ditt og datt, men å kvile og i tog at han leier oss fram. Og han gjør det. På samme måte som han leite Paulus fram. Paulus visste ikke det etter hva han skulle eller alt og ja. Og så kjente han i sin andre lastlene
Ja. Han kjente eisne forringarna. Han hei hugsa for henta veien, men så mykje ivergiven, så ivergiven, at han pure åpen for at han ser atlaner, nei, han hadde ikke det som atle, altså, sier høtt i himmelen, og tog ståndjen til horena, og så leier han opplevde mengan stångtar horar, ikke tog at det var nekka for skreftet som han gjør det, men det var bare Guds vever å leie han på inn og til atlan som god til lagt reia fram han undan. Men nevnt då vi nekka som vi opplevd som bad. Oftande så kom han inn og man skulle ta døvra og et eller annet kramaltøy og så kom til papper og kom når her på i og så der i båret og så kanskje vi fortalte om et eller annet som ikke er så godt. Og så minnes jeg ofte pappa sier at det motsatte av tog som vi hadde hørt ut. Altså. Så kunne han si, nei, gav og bøtt. Lät han kunne teka at det gav på sjur. Det er ikke alle mennesker det så løs. At det ikke alltid det lukkast. Det som det atla. Ja. Og det gonger ofte til det, ja. Men pappetikere var et anskjota godt. Om han tar vannen eller om hessa kvanna og så framvis. Akkurat, ja. Den var det. Ja. Vi synes stille framför. Ja, stille framför. Ja. Og jeg minns Øysten som bad vårt her oppe i rekken her, Jens Christian. Olsen bo, ja. Han som har lagt smør. Han var ometallig, ja. Tonallig med vår. Og så mamman sa var en sorg. Godsattande kvinna. Og hon var så samlande var. Så jeg minnes henne, hun er Nicolina, og hun sier vi med, jeg kan så ikke fortelle meg det sinter, hvordan det gjør at det møte i salen noen. Så fortalte jeg henne, akkurat så dått det. Ja, men, sier hun, så han ikke måneder. Akkurat. Ja, det uttrykk jeg. Nett, ja. Så han ikke måneder, ja. Og ta å slippe livet opp tøymon som elsker Jesus. Det helt en standard. Ja. Ja. Et valsikna liv. Det valsikna liv, ja. Ja. Og det var det som i Søtje Paulus, han ville ikke, han nekkans misholdt skulle til færre, og jeg lette at alt gava som han var givet. Det vi har vært riktig i 3 himmel og alt det her. Ja. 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 Men Paulus, han opplever eisne her oppa tintar jøgndela, ja. Han sier her, at nå han kom til endan av sin liv i øren Timotheus brev, ja. Og han sier vi Timotheus, ja, at prætika året ver uien uitui og ui outui sannfør raus og amen vi ødlom lenkma og lærdomme. Du tant du skal komme til at jeg ikke vil vite av henne heilinam og lære, men etter en egen list og teka seg lærere i håpa til alle, alt etter som det kittlar til i øyrene, og til å vende øyrene fra sannleggene og vende seg til eventyr, men vet du etro i ødlom, lui ilt, det en bo a få, Gjer versk evangelists fullfør tjeneste tøyna. Tøy sier han, ver langt i offraver, og tøyen kommet til mer fra sted. Har strøyt i gåa strøy. Have runde skeiat enda våren standand i trunne. Nå ligger rettvises granser mer til reier. Herren hin rettvises domar skal gjeva mer han hinte, og ikke best mer, men eisen i ødlom som har elsket åbenbering hans herre. Og så sier han, mitt i ødlens ned, røyn alt til at du kanst er koma til mun kjøtt, tog demas for framar, av tog han fikk kærleika til heimen og nu
og for til Thessalonika, Kreskes for til Galatia, Titus til Dalmatia. Ønsken tjamar utan Lukas. Så han sitter her og ensamadler. Ja. Og ensammer, og i alle steder, men jeg fotler av altså vågnene som fyller han seg av livet. Ja. Og Timotheus bliver, han jo nekv yngre enn Paulus, og det akkurat som Paulus her, nå handler han til iver, at nå skal han halte av fram, og jeg ser tennast nu, så versen hon. Gjer versk evangelist, sier han vi henne. Så det var Paulus jo samt, det sier han er apostel, men han var evangelister i årsens rette tydning. Det var det. Så han kunne kjøre det veldig evangeliet, og var det det. Ja. Ja. Det så det vackert allt i samband med det. Ja. Røyn alt du kanskje komme, og vetren kommer. Ja. Så han har haft menneskelige kjensler på samme måte som alle andre her, men hvert det som fer en mann til at offra faktisk alt da. Ja. Det til at det hotikten han lever det av honom. Han var sannelig, ja. Han sannelig opplevd han. Ja. Sal, hvor sørst du var med, da. Ja. Og hvor du, Herre? Det Jesus, han som tog sørst rett. Det var det herste sparske med til 8. Alt dette visste han. Så han ble lukket som trien på skjorte, ja. Herren visste også til at verste som han skulle gjøre og gjøre noen for å være veldig. Ja, at er selv som søv, tror jeg at Jesus færre limmer satt. Ja. Og slett ikke iver i at Paulus han opplever den samme eimleggene og kærleggene som alle de som kommer til Jesus, møtte Jesus, medan han gikk middel det, ja. De var så drien til hans her, at de kunne slett lade være vi at fylte honom og høyre han, og tjene honom, hvis du ikke kvinner her som kommer inn her, bryter seg inn her inne i huset, som en farsier han sa, som hon bryter öll mörsk för anständighet kan man gott säga. Alltså vanlig folkaskick och allt det. Men hon så gripen av Kristus, ja. Av Jesus. Att hon kommer, hon kastar sig ner här och hon får skilt taren och atter och det så nekva att hon vaskar fötterna och vi tar den och chassar. Och torskar upp att vi har en chassar. Alltså hon brukar faktiskt allt sitt likan til for å uttrykke det her kærleggene. Og om man altså salvar han via seg her dyrabærer, øyla dyrabærer, nær du salven, ja. Som bærer, du kunne ikke bare ta en krukke og skru og lodge av, og så få der synte på stor, smyrje på kjolkene eller hva det til være. Nei, sorry. Men du måtte knuse seg krukkene, nei, ikke låg. Og så var alt brukt på en gang. Det er så svære ganske videre til en hel årslønn. Det la jeg meg også om det her som jeg var nevne og i samband med Petersbrød. Ja. Tror jeg at Peter, han øyre på en røst, da han tar seg om etter hvordan det skal være, hvordan det er. Han sier her i 3 kapitlet at somlas til koner være til ekne mann undergivnar, for at enda tar og ikke vil jakta året, kunne være vunner 8 år vi at for konesøyne. Da etter suttja han røyna apportikkara og gjøtt. Prøyetikkara være ikke et utvortes. Flatter og av han kudstas, etla klæge. Og så kommer et menneske fram her, men dolta menneske i hjørstans. Vi er noen spek for å stille handa. Jeg får gangelig en prøye, som er god til ekvelig at høyre først. Så det svært er jo også nå
innan höjla och kvinnor i forum brutto sig. Det här är sett av vänsunna till god och var sin äkna man och underkänner. Som Sara var Abraham i undergiven, eller lojen, och kallade han herra. Och bötten henne är det tid varnar. Ta ett tid gärigt gåva och ett slanka rassla. Och så männen röst. Ja. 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 Så Peter, han visste jag bara hon. Akkurat som. Ja, han var med samma tone som Tja Paulus. Ja, samma tone. Och akkurat det dolda människa hjärtan. Så. Och till löndamal, ja. Det är löndamal, ja. Ja. Vi är backwards, det är klart. Ja. Och det är för konstigt pröjs som går till att göra dyra barst. Men det är akkurat det samma som vi tar in, ja. Det är här och Jakob, men det är enkar upp till lansare. För han är inte så länge från. Nej. Jag har alltid beundrat här uttryckene som Peter brukar. Han är omättaliga. När grönnelig och det som har bär fram och skriver han. Ja. Och jag här från vers 8 här som man säger och senast ver öll samsint. Samlujande. Elske brøvnar, eller syskjene, være miskunnsom, eimjuk, lønn ikkje ilt for ilt, eller ha for ha, nei, tverstur i måte sikne. Ja. Så det var det kallet til, at de skulle arva sikning. Akkurat. Det han vil elska løyve, og så tjekka var det er. Halte tungesøynen fra Itlon, og verrensøynen fra Tellasvik. Han vendte seg fra Itlon og gjør godt. Han søker fri og stevner etter hånden. Tøy ei herrens er det iver i noen rettvis. Han sa, hva er det godt? Han ber gjør noen rettvis. Og han regner vi åkken. Og øyre hans er ventlet bøn okkara. Men asjon hans er møtet dem som gjør ilt. Og så sier han, og hva er det han som kan gjøre til kan ilt? Hun til der og ojen fire i noen gav. Skuld til noe liv for at vi så skuld. Det selv, har vi omgått fire timer, og være ikke rett. Nei, halt ikke Herren Kristus og gjør som dikkere. Og være alltid til røyer av verja dikken. For i øynene og kvarjon, og krever dikken til råkskap for vålene, som må dikken Ta vi spek for gjøtta. Som de har gått samvisk. Så de som lastar gav i alt for tikkere i Kristus kunne være til skammar. Og i tog som det bektar at det kom fire som hiltgjera menn. Det er bedre å loja for gav han oppår. Om så er veljegods enn for rinkan. Kristus tar jo ossen i øyne for sinter. Rattvis og for euratvis. For han kunne loja og kunne til god. Han løyt eian i holden noen. Men var gjort livande i andan. Og i honom får han øysene og prætka i for i andan som var i værhalte. Taimon som vi får om var og avløyen, da jeg lenge med å godt spoja i at døv nevva, medan østen var smuja, og i henne var øysene nekrar far saler, et 8 saler, frelstar vi vatten. Så jeg må bare si at det er så ondefullt at sitte her ute og kunne lese det opp og kunne lese det ferdig ut. Så vi vet at det akkurat som Herren regner vi åkken, så er han også egen vi i ødlom tog som fyrer munn i åkkere. Så satt som til et transfer velja. Ja. Det er akkurat det. Jeg sa ikke lukke at jeg skal lese seg versen her til Isaias.
Ja. Her er Isaias Målsrush. Enten av det som han sier her, skal du kan finne han først her var han. Han sier at du som regner og kæve fettler ned av himmelen og fer ikke atter her for det her vattnet i hjørene. Gjørst henne fruktbære og fyllt henne ved spyren så at hon gjør så av soa og breiad eta, så skal årmukt være som gonger ut av munnen munnen, det skal ikke komme tømt atter, men gjøre til vi vil, og ha etno avrika til vi sendte det til. Så vi kan skal halte til vi som sendte året ut, men vi er ikke han at han sendte det ut da. Og han er ikke sperrent, han leder rekna og kava nyer. Dette året fra himmelen nå. Så, og det er helt annet standard, vet du, at tar man høyre året, så hender det her at det er for arbeid kjølt innan Norge. Og det har man opplevd. Det var det som hendte, for det måtte vi komme til å ta i ordentlig opp det jeg har. Ja, men det er ikke bare pene søver som man har hørt, eller gode tanker. Men det er kraft i sånne årene, til liver og til ræver, og jeg vet at det er det som Anja brenner for. Og i sånne opprørende. Så hun selv ble vakt ved årene som ble sendt ut da. Nettopp. Ja. Jeg opplevde at jeg ikke løy i det. Jeg tenkte ikke å si det. Så knappt det ikke, men Anja inn. Jeg var ferdig ut av sjukhuset. Jeg måtte ta blodprøver, og så fikk jeg en køyre med hjem, og så brøtte jeg mening for inn til lakene. Tenkte jeg skulle bare få snakke ved lakene, som sendte meg til havner. Og det ble ikke gjørst av det på samme måte som atlene var. Og så, jeg vet ikke, så spurte jeg damene som satt her, hun sier hvem da jeg kom, at du hever det ikke for noen nesten, altså en av vik, og ta øye til at komme til lakene, sier han. Jeg sier, får ikke så ferdig bare, så får det bare. Så tjekker jeg, lukka nok så lengt da. Og det var regna ytla, og så jeg lukka som gledde meg å komme hjem, og så var det en bil her, og han kørte meg over, og det var for menn som arbeidde her. Og så var det i gang ved at få meg et at det var svenkere. Det var greit, og så skulle jeg for å få meg sindre møyre at äta. Da stendte han igjen i... Kvøtsen, jeg kom etter der. Så sier jeg, nå har vi livet og jeg sier løtene, som om vi ikke skal takke opp i det, men jeg vet at det er sånn, så visste jeg på det. Men jeg levde i stasjonen i at jeg skulle. Nei. Det er slett ikke. Tøy ble det så løy, ja. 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 Men vi tar gåva tøy. Ja. Men så fikk vi det her opptøkene gjør da. Ja, men vi kvarstår der da man förivas om det rätt att vara akkurat som man är alltså. Men sen det ju för. Man har alltid kostar sig det här att sålla så är det att ta med sig namn så att det är till skammar alltså. Det som är bättre fram och Gustav man då. Nej, alltså att det kanske är för allmäntligt ett liksom. Ja. Nej, alltid nej, det är alltid. Jag hade ångan för allmäntligt. Ångan för allmäntligt. Nej, det är det inte till att jag hade gått så självast när att måste inte Ja. Att det som kan tidigt inveckla kan bli allmäntligt. Ja, netto. Det är inte alltid lukkast, da. Nej.
Men det är det som är inte. Virkelig, ja. Det är öjla lätt att ta sig så lösne. Att inte förnäga via. Og det vet jeg esten fra folk som kanskje ikke så van ved at høyre gås år på hendamaten. Det noe som har sagt av hvem. At jeg får ikke vite hva det vi tar om. Men så ganger jeg tog, så tanken så lustet det ikke langere. Onkel hadde jeg møtt flere år med til. Og framvis lustet det. Så jeg husker som så det, akkurat denne tanken her, jeg vet halt at det vi som sendte ut da. Ja, det är han. Året, men det är han. Det är han som letar räkna. Och var det inte fyra hela andan. Ja. Ja, men så var det inte liv och inte någon av åkerna. Först åkerna ett lat han som röna lustet åkerna. Ja. Så gott och einfalt är det. Så omgått från myndlet, nej. Ja, heter du något lägga chat, Paul? Nej, jag tänkte bara säga att det Ja. är vi gås det här. Det var gott. Det är själva det inte att det har lärt sig fram att det lyfter. Ja. Akkurat som Jakob. Ja. Det är det. Ja. Skal du be en bønn, sa Jakob? Ja, Herre, takk for det, så låt nå. Takk for det som vi tar. Ja, liv og jeg har alt akkurat lov, siden vi lærte å kjenne som akkurat frelse. Takk for at jeg omkant kan minnes nærkant til at jeg var yngst mer. Og bedre lov enn dette. Ikke til at jeg det nærkant, men til at du kan komme fra meg at du må like. Du borste jo her litt inn og hele annet. Og herre, til tråden og vevn okkara, til skal være at han som herre, og i lov i okkara. Og hva du underfotler, og kærløsfotler. Og herre, takk for det. Takk for hese kære som virker her. Takk for det kærløyka til tøyen, at jeg vil offre sitt lov til hese tjenestene. Det er underfullt å oppleve. Og herre, så lett jeg oss nå. Og kom til en annen, selv om vi nå er bare tvei, som er bygd på hjemme, Annika og jeg, så vet at ærene er færen, og bøttene er vaksen, og er selv foreldre, herre. Og det takker vi der fire. Og lett jeg oss så løs, og vi tar inn hånd, og i Jesu navn, amen. Amen. Så heseparsten av hjertemål kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av hjertemål som har vært, det kan du finne av YouTube, om du leter av Ektos Sjønvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisnere lagt ut her, og han kommer eisnere senter av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.